Ok, nå har vi fått lastet opp bildene av de partiklene i forskjellige farger, og lagt dem inn i spritetype 1. Vi kunne jo bare kalt den for partikkel, men vi lar det bare være sånn som det er nå. Og så skal vi gå og programmere, sånn at hver gang det dukker opp en partikkel, så skal den ha forskjellig farge. Og farge, det har jo med lux å gjøre, altså utseende. Så det vi går da, det er gå på Lux der nede på Canvas Box, og så tar du Set Image Number 2 der. Drar du den inn der. Og Image Number, det skal også være en, til den komponenten som blir lagd, altså den spriten som blir lagd. Og igjen så skal vi bruke tilfeldige tall. Hvis vi velger Image Number 1, så blir den det er bare blå sprit, altså blå partikler. Hvis du velger et tilfeldig tall fra 1 til og med 4, så vil du få partikler i forskjellige farger. Så vi kan ta det der random integer her, putte inn der, så ser vi fra 1 til 4. Og det er egentlig hele greia. Gå tilbake til design, og så preview der. Og da ser du at du får partikler i forskjellige farger. Du ser at partiklene spretter rundt, og noen roterer i full fart, og noen roterer sakte. Så her har du en veldig flott partikkelsimulator. Hvis du vil, så kan du jo legge til en liten merkelapp på canvasen her, og det skal vi se på helt slutt. Vi går tilbake til, hvis du trykker på stage der, så ser du at her nede under spriteklass, så står det canvas label. Det betyr at du kan legge inn en merkelapp i selve stagen, altså inne i der hvor den der, de greiene rører på seg. Og bakgrunnen ser du hvit, og det vil vi ikke ha, så vi tar bare den bort. Det er ikke der, det er der, altså bakgrunnsfargen til teksten. Og så skriver vi bare inn partikler. Partikkelmodell. Sånn, og den kan du flytte rundt omtrent som en annen sprite. Hvis vi nå gjør det her, går på Design Preview, så ser du at de spretter rundt, og de bryr seg ikke om at det står tekst. Ok, så det er hele programmeringen av en sånn partikkelmodellsimulator for iPhone og iPad og Android, nettbrett eller mobil. Jeg håper du fikk det her til. Du klarer å gjøre det samme her. Etter hvert så vil du se at den er canvasen. Så den er veldig fin å drive og programmere spill på også i Tankebo. Men det kommer vi tilbake til siden. Takk for nå.